Min kone er mitt kjæreste ei. Så vakker, så flink. Vårt hjem holder hun i den skjønneste orden. Og i løpet av de 15 årene vi har vært gift, må jeg innrømme at hun har skjemt meg bort grundig. Altid nystrøkne skjorter, veltillagede middager. Hun har til og med lært seg å lage min mors kjøttkaker. Hjemmebakt til kaffen, for ikke å snakke om hvor velgjørende hennes blie småpludring er når jeg kommer trett og sliten fra kontor. Hvor finner man en slik kvinne i dag? Jeg bare spør. Nå må jeg jo innrømme at jeg gjør mitt beste for at også hun skal være lykkelig. Jeg passer alltid på å ha med en liten ting hjem fra de forskjellige utenlandsreisene, eller en blomst når forretningsmiddagene har tatt overhånd en stund. Det er noen uker siden nå, bank i bordet. Neste uke har hun fødselsdag. Men hva gir man en kvinne som har alt? Enda en diamantring? En ny pels? Jeg var virkelig i villreden, inntil jeg oppdaget den nye, fantastiske gaven blant gaver. The soft sight. Brillen som skåner mot virkeligheten. Den er utført i den herligste skumgummi, kokstrå og med stilige rammer av teak. Man løfter den elegant til øynene som en monokkel, eller fester den til nesen for mer permanent bruk. Anvendelsesområdene er utallige. Hvor ofte blir ikke virkeligheten for påtrengende for en kvinne? Da gir The Soft Sight den perfekte beroligelse. Ikke bare slipper man å se sannheten i øynene, man kan også skjule sitt blikk og dermed sine følelser. Brillen gir en herlig anonymitet. Ja, den er det perfekte luksusfilter mot alt som er ubehagelig her i livet. Genial i all sin enkelhet, og den fullkomne gave til en kvinne som har alt. The soft side.